Hei, hva en malignant narsissist, eller, som jeg vil si på godt norsk, en ondartet narsissist? Og husk det at narsissisme kan eksistere på ulike nivåer av alvorlighetsgrad. Og ondartet narsissist, eller en malignant narsissist, er en mer alvorlig betrodd kildeform. Det kan også gi flere problemer for den som lever med det, eller dem som lever lammet dem. Malignant narsissisme er nærmere knyttet til overt enn covert narsissisme. Noe med malignant narsissisme kan ha mange fellestrekk ved narsissisme, som et sterkt behov for ros og å bli hevet over andre. Men i tillegg kan malignant narsissisme dukke opp som, for eksempel, 1. Hevngjerrig, 2. Sadisme eller få glede av andres smerte, 3. Aggresjon når de samhandler med andre mennesker, 4. Paranoia eller økt bekymring for potensielle trusler. Og husk det at noen med malignant narsissisme kan også dele noen trekk med antisosiale personlighetsforstyrrelser. Dette betyr at noen med malignant narsissisme kan være mer sannsynlig å oppleve juridiske problemer eller rusforstyrrelser. I en liten studie som involverte personer med borderline personlighetsforstyrrelse, altså BPD, hadde de med malignant narsissisme vanskeligere for å redusere angst og få en bedre evne til å fungere i hverdagen. Takk for meg.